Hei! Velkommen til Geo-onsdag på Realfagsbiblioteket. Vær oppmerksom på at arrangementet blir filmet og kan gjenfinnes på Realfagsbiblioteket sin YouTube-kanal. Hvis noe skulle oppstå, så er det i tillegg til hovedinngangen rømningsvei gjennom auditoriene. Nå vil Jens Jahren fra seksjon for geologi og geofysikk introdusere dagens foredragsholder. Velkommen til denne Geo-onsdag. I dag har vi vært så heldige å få Heisbert Bretfeldt fra NGI og professor 2 hos oss til å holde et foredrag om miljøgifter i geomiljøet. Heisbert, han er teknisk direktør på det som er seksjon for miljøteknologi på NGI, Norges geotekniske institutt. Og han er hos oss hver onsdag. Det er derfor vi vet at det er onsdag, fordi Geis er der. Det som er tema i dag, det er altså hvorfor har forurensning i geomiljøet fått så liten oppmerksomhet? Har vi lært noe av våre feil, eller genererer vi fortsatt problemer for fremtidens generasjoner? Og det er det Geis skal snakke om med utgangspunkt i sitt eget arbeid og det arbeid som har vært gjort i Norge og NGI spesielt. Vær så god, Geis. Takk, Jens. Da er det veldig hyggelig å få anledning til å snakke på onsdag. Det er min geo-onsdag, for å si det sånn. Tema for dagen er miljøgifter i geomiljøet, og så, som en kollega sa til meg, det er et kjempestort tema. Det kan du snakke om lenge. Og det har jeg faktisk gjort siden 19. april 1998. Da var første dagen min i Norge, og da var det Per Åge som organiserte fagseminar for forurenset grunn, som på en måte var startskuddet for mye av arbeidet vi har gjort siden. Så det er 30-årsjubileet nå for mitt opphold i Norge, så det er veldig hyggelig å få anledning til å snakke om dette. For å ikke brenne dere ut med en lang avhandling om alt vi kan snakke om når det gjelder miljøgifter, så har jeg delt foredraget i tre deler. Den første er litt sånn historisk tilbakeblikk, og litt sånn spørsmål jeg har vært forundret over, som dere kan også tenke litt over sammen med meg i ettertid, at hvorfor har dette skjedd på den måten. Og så har jeg plukket opp to fagtema som vi jobber med, en historisk problem som vi fortsatt strever med i dag, og et relativt nytt problem som kommer til å bli stort fremover. Så på den måten blir det en trenddeling. Det som jeg har lurt lenge på er hvorfor har fokus på vannkvalitet vært så mye mer fremtredende, vannkvalitet, luftkvalitet, enn kvaliteten av undergrunnen vår. Og derfor tok jeg frem dette bildet av en akvedukt, og vi visste egentlig allerede at vi måtte ta vare på vannkvaliteten lenge før Kristi fødsel. Akvedukt først ble bygget 700 år før Kristus, og så har vi allerede i Roma skjønte man at avfall, det måtte man håndtere på en ordentlig måte, man bygde det første kloaksystemet mange hundre år før Kristi fødsel i Roma. Og det var først på 1600-tallet at vi ble kjent med at det faktisk fantes sykdomsfremkallende bakterier. Så det er egentlig revolusjonerende at man visste å ta vare på vannkvaliteten. Hva gjør vi med jorden? Skal vi se det? Denne utklippet er fra Popular Science i 1963, og hva sier den? Å bli kvitt motorolje kan være et problem. Løsningen. Grav et hull i bakken, fyll med grus, hell inn olje. Da blir det absorbert i grunnen før neste oljeskift. Dekk til med jord. Og da kan vi alle le av det. Dette tenkte, hva har de folk tenkt på? Til en viss grad er olje kanskje ikke det største problemet, for det er biologisk nedbrytbar, men vi ser fortsatt i dag store problemer med grunnvannsforurensning som følge av olje. Det som er kanskje mer graverende er at jeg har et brev fra norske miljømyndigheter fra 1986,
hvor det var diskusjon om å håndtere kreosotslam fra et kreosotverk. Det er bunnslam som blir igjen etter at du tatt ut svillene. Og da står det i brevet, grav et hull i bakken, legg inn slammet og dekk til. Og den kreosoten den finner vi fortsatt den dag i dag som et stort problem. Så, hva skjer så med disse forurensningene når vi behandler dem på denne måten? Da har jeg en veldig forenklet, hva jeg vil si, forurensningsmodell, som egentlig er en kulebane, som jeg har brukt i en del formidlingssammenhenger. Så hva skjer da med forurensning? Og da snakker vi om persistente forbindelser som ikke brytes så lett ned. Det første som skjer er at vi er kildene, det er vi. Fabrikker, vår daglige drift, og så har vi disse deponier hvor vi dumper ting, eller undergrunnen hvor ting lekker i. Og så har vi de kulene, det er sedimentene våre, som naturlig kommer ned fra fjellet, og underveis gjennom kildene så plukker de opp mye av disse persistente forurensninger. Hva skjer så? Da havner de i vassdragene våre, da havner de i havnebassengene, og så kan du si, ok, din havnebasseng skal vi mudre, og legge det inn i mudresystemet, og så kan vi legge det inn i deponiet på land igjen. Men når vi følger den geologiske logikken videre, så vil til slutt alt ende på det laveste punktet, og det er på bunnen av fjordene våre. Så det er på en måte naturgitte forhold. Så la vi ta en liten titt på hva ligger i en sånn sedimentkjerne. Og da har vi tatt eksempel på en sedimentkjerne vi har tatt i Oslo havn, eller Oslofjorden rett utenfor byen. Og sett litt på hva slags spor finner vi av våre aktiviteter. Og her ser dere en sånn kjerne. Den er ca. 1,60 lang, og det er sånn tydelig lagdeling. Det er ganske lysegrå i bunn, og så blir det svart oppover. Og mange tror at det er svart fargen av forurensningen, men det er bare et tegn på at det var anoksiske forhold i sedimentet i fjorden. Så det sier noe om miljøforholdene, men det sier ikke så mye om disse miljøgiftene. Så tar vi en analyse av den kjernen i detalj, og så kan vi se på PAH, det er tjærestoffene, polycykliske aromatiske hydrokarboner. Og de er egentlig et tegn på mange forbrenningsprosesser. Så kulfyring, dieselbiler og så videre. Så du ser at det er en ganske høy nivå i bunn, og så avtar det mot nyere sedimenter. Så kan vi prøve å datere den sedimentkjernen, og så ser vi en ganske tydelig mønster, at nivåene begynte å stige rundt 1900, og så ble det et maksimum sånn 1940, så avtok det etterhvert. Så dette er et ganske tydelig tegn på hva som skjedde da vi holdt på med industrialiseringen, at mye av industrialiseringen var basert på kullkraft og gasskraftverk i Oslo, for eksempel, som var kilden til mye av disse PAH-ene. Hvorfor ble det mindre etter 1940? Det var på grunn av det ble elektrifiseringen av mye av kraftforsyningen. Og det ser vi også i samme kjernen. For hva skjer under elektrifiseringen? Vi tar i bruk mye av elektrisk utstyr, og mye av det elektriske utstyr og elektriske transformatorer bruker PCB-olje til isolasjonsvæske og som kjølevæske. Og den PCB-olje den har naturligvis lekket ut i miljøet til den blir forbudt rundt 1980, og etter det har de nivåene sunket veldig kraftig i sedimentene. Så da tror dere kanskje at dette ser ut som veldig, veldig bra og veldig lovende. Da er vi veldig største problemene løst, men vi klarer stadigvæk å finne opp nye stoffer. Så hva skjer i dataalderen? Da ser vi en ny stoffgruppe, polybromdifenyleter, som dukker opp i sedimentene. Og den stiger. Nå er den kjernen litt eldre, den er. Så vi vet ikke helt om hvordan det utvikler seg de siste par årene. Men du ser den stiger ganske kraftig. Og hva er disse PBDE-ene? Det er stort sett flammehemmende forbindelser. Og hvor finner vi de? Det er ikke noen stor industri som spyr de ut. Det er på en måte denne PC-en, TV-skjermen,
alle sånne kompakte elektroniske utstyr som har høy temperatur, den inneholder disse flammehemmere for at ikke med elektronisk oppvarming at det skal ta fyr. Så det er stadig vekk en fingerprint, et arkiv av det vi gjør i sedimentene. Og det er ganske interessant å følge med hva vi til daglig bruker for nye stoffer og hvordan de havner. Så litt tilbake til forhistorien. Når ble vi egentlig klar over at den måten vi håndterte avfall på ikke var greit? Det var egentlig, som jeg skrev i abstrakten, 1978 var egentlig et sånt brytningsår, at plutselig ble folk klar over at måten vi håndterte spesialavfall på, farlig avfall på, var ikke riktig. Og det var et lite sted som heter Love Canal, og det er faktisk et lite kanal som ble gravd i nærheten av Niagara Falls for å få transport til energiforsyningen fra Niagara Falls. Kanalen ble aldri fullført, men det var en kjemisk fabrikk, en petrokjemisk fabrikk i nærheten, som tenkte dette var et fint hull som vi kunne fylle med kjemisk avfall. Så det ble 20 000 tonn kjemisk avfall ble dumpet der. Masse forskjellige stoffer og veldig persistente forbindelser, blant annet klorerte dioksiner som har vært veldig i fokus på grunn av sine kreftfremkallende egenskaper. Det som var interessant, hvordan den saken blir håndtert videre, kanalen blir dekket til med et meter med leire, og så blir den solgt for $1 til the school board, the local school board, som kunne da utvikle både boligfelt og skoler i området. Det ser du her. Skolen er her, og her ser du et nybyggerfelt den gangen, og kanalen er cirka rett under her. Og så ble man først, etter mange ti år, 1978, klar over at noe var feil, og så ble det en federal emergency, og president Jimmy Carter, da ble det 950 familier evakuert på veldig kort varsel. Og i dag ser du hvordan det ser ut. Det er en stor gjerde rundt med keep out, for forurensning ligger fortsatt i bakken, men den er isolert. Det som er interessant å se på infrarødbilder, for da ser du litt hvordan planteveksten er, og du ser tydeligvis hvor damp og gass fra den forurensningen kommer opp og påvirker planteveksten i området. Så det har vært en veldig sånn vekker, og det har vært også årsaken til at andre land begynte å se etter hva de hadde. Og det var da jeg begynte å studere i Universitetet i Wageningen i Nederland, 1980, da hadde vi en tilsvarende sak i Nederland, Lekkerkerk. Og dere vet alle at Nederland ligger relativt lavt, det er mye vann, så før man bygger bolig skal man gjerne legge til litt jord på toppen. Og legger man litt på toppen, så er det en fin mulighet å skjule litt fat med avfall før man dekker det til. Så det var faktisk mange grøfter i det området som var fylt med fat med farlig avfall. Og som begynte etter hvert å lekke. Og folk i disse helt nye boligene, de opplevde kjempeubehag på grunn av disse løsemidler som siger inn i boligrommene, og også gjennom vannledninger inn i drikkevannet. Nederland har mange ingeniører, så hva gjør ingeniører? De finner tekniske løsninger. Så som dere ser, boligene ble forsterket, og så ble forurensningen gravd ut mens husene står. Det var teknisk mulig, men som dere ser, det var 90 millioner euro det kostet. Det var en gang og aldri igjen, for å si det sånn. Neste gang man oppdaget noe slik, så blir bare husene fjernet, og så blir folk, fikk husfesting et annet sted. Så det har vært ganske dramatisk i Nederland den gangen, og det kan være at det har påvirket litt av mitt studievalg den gangen, så at det var så mye i nyhetene. Tyskland hadde en tilsvarende sak 1983. Da var det en deponi som man etter hvert syntes det var greit å også legge litt annet enn vanlig husholdningsavfall. Så det blir masse fat med løsemidler og spesialavfall dumpet. Problemet var at det var ikke noe god bunntetting i deponiet, så miljøgiftene begynte å sige ned i grunnvannsreservoaret under, og transporterte seg med grunnvannet. Og det er fortsatt en problem i dag, etter å ha brukt
masse penger for å isolere den forurensningen ordentlig. Så kom jeg til Norge, 1988, sa jeg. Og så var det miljømyndighet i Norge som sa, ja, nei, men så dumme som i Europa har ikke vi vært i Norge. For vi har et system for å ta vare på farlig avfall, og det skal vi ikke ha. Men det som viste seg at ingen hadde noen gang sjekket hvordan var forholdene i Norge. Så den første jobben jeg ble satt på, det var faktisk på Herøya Industripark, som stort sett er et halvøy. Og mye av dette her er utfylt med produksjonsavfall, så øyet har vokst med å fylle ut avfall i kantene. Så det var første jobben min, og den, det ser du noen avisoppslag. 40 tonn kvikksølv fra kloralkaliproduksjon, de var ikke kontroll på, det lekket ut gjennom bygget ned i grunnen. Og det var ikke så mange år siden, kanskje 2 år siden, at det definitivt blir ryddet opp i dette. Så det var en ganske spennende periode som nyutdannet å komme inn i et sånt prosjekt. Og det var sammen med Per Aager jeg fikk veilede min første masterstudent, Torgeir Rødsand, som da utforsket kvikksølvkjemien, spesielt i sånn industriell sammenheng, hvordan kan kvikksølv løse seg opp når det er veldig høye saltinnhold i sånn saltlake, som kan gjøre det mye mer mobilt, den kvikksølven enn ellers. Så det var et interessant prosjekt, og det er egentlig fortsatt pågående. Det er spesielt for å se den Gunnekleifjorden, hvor mye av industriutslippet har rent ut. Det er høye, fortsatt høye kvikksølvverdier i sedimentene her, som blant annet kolleger fra NIVA prøver å finne en løsning for. Ja. Så det jeg har lurt på, som jeg skrev også i abstraktet, hvorfor tok det så lang tid? Og det kan vi ha mange meninger om. Jeg har en personlig følelse. Og det er, hvis vi sammenligner luft, vann og jord, så tror jeg at luft er ganske enkel. Vi så det under OL i Beijing. Slår du av fabrikkene, så blir luften veldig klar i løpet av noen dager. Kanskje noen uker, men i den tidsskalen. Så tid mellom at du gjør noe og noe skjer. Hvis du ikke har ventilasjon eller ikke god avtrekk i rommet, så lukter du med en gang om peisen røk kommer inn. Gjør vi det med vann, ser vi på vann, så vil jeg si det tar kanskje noen dager, uker, måneder, kanskje noen år før tiltak mot vannforurensning blir synlig. Det som er ganske typisk for jord, vil jeg si, dette er jordforurensning. Og dere ser ikke så mye på bildet. Her er det kjempehøye verdier av bly på en skytebane. Det ser helt vanlig ut. Du ser ikke noen konsekvenser av det som forurensningen har gjort. Tar du det litt i tidsperspektiv, så vil jeg si jeg tror mye av årsaken er at vi kan forurense undergrunnen, geomiljøet nå, og så kanskje ta det til, kanskje vi får oppleve det i vår tidsalder når jeg forurenser i dag. Antageligvis blir det neste generasjon som får oppdage den forurensningen. Og så rydde opp i den kan ta mange generasjoner. Så jeg tror det er noe vi må ta hensyn til når det gjelder forurensning i geomiljøet, at det tidsaspektet er så langt at vi ikke ser konsekvenser av våre handlinger så godt. Men det er selvfølgelig noe vi kan diskutere nærmere, hvordan vi tar vare på ting. Da kommer jeg over på de 2 eksempler jeg hadde tenkt å dele med dere. Og det er egentlig en veldig gammel utfordring, egentlig siden oldtiden. Gruvedrift. Det er både høyt aktuell og veldig gammel, for her er det et bilde av Rio Tinto i Spania, den røde elven, hvor det har vært gruvedrift siden de siste 5000 år. Og den elven ser fortsatt ganske kraftig forurenset ut av jern- og kobberforurensning. Fra sulfidmineraler som man allerede begynte i oldtiden å grave frem. Også en fluorerte forbindelse som har skapt kanskje grunnlaget for Norges suksess i langrennssporet, hvem vet. Det får vi drøfte etterpå. Men det er kanskje en nyere stoff. I hvert fall at vi har blitt klar over at den er en potensiell problem, eller er en problem.
Så la vi begynne litt med gruver. Da har vi med flere studenter jobbet med Folldal. Folldal gruve, de fleste av dere har sikkert vært der. Og det har vært stor gruveaktivitet i 250-300 år. Dette er et historisk postkort, du ser Rondane i bakgrunnen. Og da ser du det berømte tårnet som vi skal kjenne igjen, den sjakttårnet som de flere av dere har sett. Svovelskis, kobberskis og sinkblende ble gravd frem. Cirka 1,5 millioner tonn, og på det høyeste var det 550 personer ansatt. Per i dag er det ikke så mye aktivitet i Folldal. Og ansvaret for hele anlegget er tilbakeført til Direktoratet for mineralforvaltning, som har da ansvar å finne en tiltaksløsning for området. Det ser veldig fint ut. Her ser du det berømte tårnet. Nå er det om vinteren da vi var der og tok prøver. Bygningen er godt vedlikeholdt. Og så er det spørsmålet, hva kan man gjøre for tiltak med et sånt område? Vi har vært der rundt omkring, kartlagt de avgangsmassene, for man tar frem malmen, oppreder det, og så er det avgangsmasse som man ikke bruker, mens mineralene blir da solgt. Og her ser du litt sånn farge fra 20 centimeter til 1 meter, hvor disse avgangsmasser ligger egentlig ned fra hovedgruven opp i fjellet, og ned til elven, Folldalselven her. Så de massene er en stor kilde til surdannelse, sur avrenning, og det er spesielt kobber og zink som vi ser høye konsentrasjoner av i den avrenningen. Og så er det miljømålet at den elven skal få tilbake livet sitt, at det blir organismer som klarer å overleve der. Per i dag er det fra det punktet her hvor utslippet skjer, er det nesten uten noe liv frem til vannet blir fortynnet. Så ideen er, kommer vi under 10 mikrogram per liter med kobber, så er mye av problemet løst. Så kan vi se litt at ikke alle avgangsmasser er like, og det har vi sett nærmere på, at suredannelsespotensialet er uttrykt som hvor mye kalk må man tilføre for å nøytralisere de massene basert på svovelinnholdet. Det varierer veldig sterkt. Her høyt opp i den gamle gruven er det kjempehøyt, og så blir det en del anriking her nede. Det er litt hvordan, mens dette er kanskje mer oppredete masser som er lavere svovelinnhold. Så det ligger et potensiale for betydelig suredannelse og avrenning i fremtiden. Så vi har gjort litt regnestykker basert på vannrensing eller vannkvalitetsegenskaper her. Du ser det også drenasjemønster fra den gruven ned. Og da snakker vi om 60-23 tonn kobber årlig som renner ned i elven. Det er betydelige mengder, men som noen har påstått at det skal være kommersielt drivverdig, så er det dessverre ikke det. Det er veldig tynne løsninger, selv om det er i milligram per liter konsentrasjon. Og så kommer det litt inn her også, i den gamle drenasjesystemet. Så vi har vaset rundt i elven og tatt prøver. Her bakgrunnsverdier, veldig lave kobberverdier. Dette er logaritmisk skala. Og pH er nærmere nøytral her. Og så kommer dette innløpet av sigevannelven, og så ser du at pH-en er under 4. Det er ganske surt. Og kobberverdier inn i milligram per liter nivå, og også veldig høye aluminiumsverdier på grunn av de aluminiumsmineralene som går i oppløsning. Og aluminium er også veldig giftig for fisk og akvatiske organismer. Og så ser du nedover elven, så blir det fortynning, så pH-en stiger til over 7, og så samtidig går aluminium- og kobberkonsentrasjonen ganske fort ned. Så det skjer en slags naturlig nøytralisering og en naturlig bufferevne. Så det vi har jobbet med studentene rundt, har sett litt på hvor mye base må man tilsette for å oppnå den sure nøytraliseringen. Da har vi lavet for eksempel her titreringskurve for Folldalgruven. Og finnes det naturlige nøytraliseringsprosesser? Vi har sett litt hva skjer i elven, men hva driver den nøytraliseringen? Er det noe vi kan påvirke sånn at naturen har et større bufferevne? Og hva skjer med metallene når de blir buffret, når de begynner å felle ut? Så det er et forsøk en masterstudent, Franziska, gjorde
hvor hun hadde foldet vann og tilsatte ulik bakgrunnsvann i ulike konsentrasjoner. Og så ser du at, rent på farget, ser du at det blir klarere i vannet. Og det blir dannet et bunnslam her, som mye av metallene ligger i. Så det er på en måte et utgangspunkt nå, for å se, kan vi bruke noe av de naturlige prosesser for å la dem jobbe før dette renner ut i elven. Det som også er interessant er at gruven er ganske forskjellig. Sulitjelma-gruver like ved Bådø har en helt annen bufferevne, og da finner vi mest tilsvarende kobberkonsentrasjoner, masse fiskeliv i vannet. Så det er den på en måte geohydrokjemien til vannet og avrenningen er veldig sentralt i toksisiteten for fisken. Det som er selvfølgelig best å ta dette ved kilden, så det har vi sett, hva må man gjøre for å hindre den sure avrenningen? Og da ser du sulfidmineraler med oksygen og vann blir da til, hva jeg vil si, svovelsyre og høy jernkonsentrasjon i vannet. Her ser du den nydelige øverste delen av gruveområdet. Fargen angir vel hva slags mineraler som ligger der, med rondane i bakgrunnen. Så skal vi løse dette problemet, så må vi hindre at luft og vann kan trenge inn i disse massene. Så det er det vi må prøve på, hindre oksygen og vann. Og der finnes det ulike løsninger for, som mange forskjellige gruveselskap har sett på. Sånn man kan lagre alt under vann, det har man gjort med Jerkin. Tilbakefylle i gruven, du kan prøve å dekke det til in situ, stabilisere det. Remining, noen har tenkt på at disse avgangsmasser kanskje har noe verdifulle metaller i seg som vi kan gjenbruke etterpå. Det vi har sett spesielt på er tildekking. Kan vi finne dette ligger så spredt over så store arealer, så kan vi finne en tildekkingsløsning som gjør det mulig å forbedre situasjonen på lang sikt. Det tar tid før den forvitringsprosessen stoppes, men det er den eneste langsiktige løsningen. Så jeg skal gå ikke i stor detalj, men ideen er da å bruke lokale materialer som er der, og bygge en barriere som hindrer at luft og vann trenger inn. Og da er ideen at dette skal være relativt fint stoff som holder godt på vannet. Så ideen er at vannmetning skal være nesten 100%, og da et sånn vanntett skikt, eller et vannfylt skikt, vil da hindre luft og vann til å trenge inn i mastene. Og det jobber vi sammen med Thomas Pabst. Han er ved Institutt for Mines and Environment i Montreal. Og det er en ganske interessant metode, fordi den krever veldig lite vedlikehold, og så lenge det er litt nedbør, så vil den hindre den oksygeninntrengningen. Så vi har hatt studenter som har bygget opp disse fine kolonner, og vi har studenter her som fortsetter med disse studier. Prøvd ulike tildekningsmaterialer ut fra ferdig oksidert material fra Folldal, fra noen morene finstoff fra morene masser i området. Og så har vi sett på hvor godt egnet er de masser til tildekking med ulike nedbørsforhold. Og det du ser her i den nederste figuren, det er at dette er oksygenmåling i ulike nivåer i disse kolonner. Det ligger sensorer her. Og så sett når du tilsetter vann, hvordan varierer oksygeninnholdet. Og så ser du at den første kolonnen med de reaktive materialene, den er den gule linje. I tildekkingslaget ser vi litt oksygen når det ikke vannes. Men ellers nederst i de surdannende materialene, den grønne linje, da er det ingen oksygen som trenger ned i de. Så det virker veldig bra. Mens den finsanden fra grustaket, den viser at den har mye mindre evne til å holde igjen vannet, og mindre evne til å blokkere for oksygendiffusjon. Så du ser litt i de masse, den blå linjen, du ser hver gang kommer det litt oksygen til. Så vi tror egentlig, kan vi bruke noe av det toppskiktet som ligger der, de ferdig forvitrede materialene, og lave en slags sandwich ut av de,
med gruslag innmellom, så kan dette være et kjempegodt gjenbruk. Egentlig, da har den avfallsmaterialet har en verdi. Ja, hva er status nå? Jeg tror egentlig gjennom de studier og det vi har pågående, så kan vi si at dette kan være en god løsning, så lenge dette kan brukes på hele området. Hva har skjedd nå i det siste? Nå har Riksantikvaren har sagt at Folldal er inkludert i bevaringsprogrammet for teknisk-industrielle kulturminner. Og det gir ganske store restriksjoner på hva vi kan foreta oss der. Så spørsmålet mitt til dere er, skal forurensning også være en kulturminne? Der står status i dag. Uansett hva vi finner ut som geokjemiker eller geologer, så er det den diskusjonen vi må inngå med myndighetene. Da var det jeg hadde tenkt å si om gruver. Da skal vi over på fluorerte stoffer. Det er en ganske interessant gruppe stoffer. De blir ofte i litteraturen omtalt som PFAS, per- og polyfluorerte forbindelser, og det er høyst menneskeskapte forbindelser, med hensikt å ha veldig spesielle egenskaper. Og det har jeg prøvd å illustrere i den lille figuren her. Det er overflateaktive stoffer som har både vann- og fettavvisende egenskaper. Og det gir dem, når du tenker skismøring, så kan du tenke at det gir unike muligheter for å få god glid, at ikke vannet trenger inn. Så den er brukt i mange industrielle forbruksprodukter. Du ser det her. Brannskum er en ting, stekepann, allværsjakker har blitt brukt. Skismøring, også forpakning av mat. Popcorn for mikrobølgeovnen, den forpakningen inneholder PFAS for at ikke popcorn skal binde seg til forpakningen. Og det var de to stoffer, PFOS og PFOA, som har vært mye i fokus. Den har vært mye brukt. De er persistente, de er veldig lite nedbrytbare, men samtidig er de veldig mobilt i miljøet. Og de er toksiske, for i vannforskriften så har du en annual average, environmental quality standard, så hvor mye kan man på årsbasis tillate på 0,6 nanogram per liter. Det er en av de laveste grenseverdier som finnes i vannforskriften. Og det er nanogram er 10 minus 9 gram per liter, så det er ekstremt lave verdier man er opptatt av. Så hva er historikken bak disse stoffene? Det har vært mye brukt i brannskum, i noe som heter aqueous film forming foam. For den danner egentlig et skikt med skum og vann over olje, og det er ekstremt effektivt til å drepe ild. Så den blir introdusert i rundt 1960-tallet, og blitt ganske omfattende tatt i bruk, til man oppdaget store helseeffekter hos arbeiderne hos 3M i USA, som da førte til at det blir faset ut. Men det er noen rykter som sier at produksjonen foregår fortsatt i andre land, ikke av 3M. PFOS blir forbudt i Norge i 2007, og den blir tatt opp i Stockholm-konvensjonen for persistente organiske forbindelser i 2009. Og nå skulle være all PFAS-holdig skum være utfaset i Norge. Så skal vi se litt hva vi holdt på med. Dette er et bilde av brannøyningsfelt på Gardermoen. Og det er ganske interessant. Gjennom FANE-prosjektet Gardermoen har vi holdt på 10 år på akkurat det stedet. Denne 10 år var vi på stedet. Jeg har brukt mye tid i min doktorgrad til å gå rundt der og tatt prøver. Ingen av oss tenkte på å måle på disse stoffene. Vi har målt på avvisningskjemikalier, vi har målt på jetdrivstoff, men ingen tenkte på at det skummet. Skum er jo en såpe, det brytes ned, tenkte alle. Men den inneholder noen prosenter av disse PFAS-forbindelser som ikke brytes ned. En problem var selvfølgelig at også analysemetodene var ikke på det høyde til å kunne påvise disse stoffene. Så da har vi studenter som har jobbet aktivt på Gardermoen, og som dere alle vet er det Norges største selvmatende akvifer. Rundt brannøvingsfeltet er det 3-4 meter under terreng. Historisk har det blitt faset ut i 2001.
har Avinor vært forutseende og tatt det allerede ut av bruk. Høye verdier i jord og grunnvann, og det er påvist avrenning her til vassdragene rundt flyplassen. Det som er det store faglige spørsmål er egentlig, tar vi et jordprofil fra brannøvingsfeltet, så ser vi stort sett disse stoffene i det øverste meteren. Selv om dette er 15 år siden det ble sist tilført, så ligger fortsatt mye av forurensningen her oppe. Og selv om du gjør et labforsøk, så vil disse stoffene ikke binde seg så veldig godt. Så vi har et spørsmål, hvorfor blir det ikke mer transportert ned? Og hvor, er dette stabilt, eller er dette en fremtidig kilde til forurensning? Så da er vi veldig glad i kolonnerforsøk, som dere kanskje har skjønt. Da har vi bygget store kolonner med sand fra Gardermoen, og sett kan vi forstå hva som skjer når det slippes ut skum. Så vi fikk, etter litt om og men, fikk vi tak i det gamle skummet som inneholdt disse stoffene. Og så lavet vi et nytt utslipp i lab, og sett hvordan vil disse stoffene transporteres ned i kolonner med ulik vanningsregime. Vanlig nedbør på Gardermoen, eller sånn konsentrert snøsmeltingsepisoder. Og så prøver vi å forstå hvordan er den transporten, og hva vil det ha for langsiktig effekt. Og vi oppdaget allerede ganske fort at det var litt overraskende hva som skjedde i grunnen. For både lav og høy infiltrasjon, PFOS, som det stoffet vi var mest fokus på, den kom aldri ut av kolonnen i løpet av 100 dager. Men det kom masse andre stoffer, heksasulfonat, butasulfonat og heksasyre. Forbindelse, de var veldig mobile. Og hvis du ser på hva skummet består av, så ser de at skummet består for nesten 90% PFOS, og de andre stoffene er bare veldig sånne sporforurensninger i produktet. Så i den kolonnen får vi en slags, hva jeg vil kalle kromatografieffekt, at noen stoffer blir holdt igjen, og andre vandrer forut. Og det er en problem at det ikke bare er PFOS og PFOA som er problemet, det er mange andre stoffer. Og det oppdaget man også da NIVA gjorde en undersøkelse for Miljødirektoratet i Turifjorden. Da fant de kjempehøye verdier av disse forbindelser i fiskelever i abbor. Og PFOS er en viktig del av det de finner i fiskeleveren, men det er også mange andre fluorforbindelser i den fiskeleveren. Det som er interessant er at det er egentlig veldig lave verdier i vann, i porevann og sediment, men høye i fiskelever. Så det foregår nå et prosjekt som NIVA og NGI leder, hvor vi også har doktorgradsstudenter involvert, som ser på hva er de viktigste kildene til disse forbindelsene. Og da ser du det ikke bare, det er Ransälven her, det finnes industri, papirindustri med overflatebehandling, deponier, avløpsrenseanlegg, renseslam til landbruk og brannstasjon, jeg tror brannstasjonen er her, som alle slipper ut ulike mønster av disse fluorerte forbindelser. Og til slutt havner det alt i fjorden, og så tror vi at det biomagnifiserer opp i næringskjeden til at vi finner så høye verdier i fisk. Så vi begynte med to stoffer vi var interessert i, men dette er blitt en lang liste, det er ulike varianter. Noe blir forbudt i industrien, industrien svarer med en litt andre forbindelse. Vi kan se på den gruppen, PFOS, fluorsulfonatene. Det begynte med det stoffet, med 8 karbon, med fluor, som ble forbudt i 2007 i Norge. Så kom industrien med en med 6 karbon, og den viste seg kanskje ikke å være så bioakkumulerende. Men nå er den blir også satt på mistenkt liste nå i Stockholm-konvensjonen. Nå svarer de med C4, og C4 er kortere, den er mer mobil, men det er ikke sagt at dermed miljøproblemet er løst. Så det er en litt sånn konklusjon at per i dag, når man har gjort, de siste årene har det vært mye forskning rundt flyplasser, både i USA, i Norge, i Australia, og sett mye på hva man bruker av disse forbindelser. Så per i dag er det mer enn 4000 ulike stoffer detektert,
men det er veldig vanskelig å kvantifisere de. Så på den smørbrødlisten vi bruker i våre prosjekter per i dag, har vi 53 ulike forbindelser man kan kvantifisere. Og det vil si 1,33% av alle mulige forbindelser som kan være der. Så jeg tror at hvis forskningen fortskrider, så vil vi oppdage at problemet blir bare større og større, med desto mer vi får tilgang til data og forskningsresultater. Så dette er noe vi må være obs på. Avslutningsvis, hva er samfunnsutfordringer for en miljøgeolog? Det er ganske interessant. For mye av disse miljøgeologiske spørsmål kommer opp i media i ulike sammenhenger. De fleste av dere husker diskusjonen rundt mudring i Oslo havn og deponering av massene på fjordbunnen. Det blir mye diskusjon om faglig integritet og faglig forståelse av problemstillingen. U-864, den ubåten som ligger utenfor Fedje, 70 tonn med kvikksølv fra 2. verdenskrig. Det har blitt mange utredninger. Det nyeste fra regjeringen er det blir en ny utredning. Det vil si at det faglige arbeidet som mange av oss har gjort, ikke blir tatt hensyn til, for det blir en politisk sak. Og det er ikke sagt at risikoen blir mindre av å heve. Det er vanskelig. Brevik, også en stor miljøgeologiske spørsmål som havner i kryssilden i politikken, at man føler seg ikke trygg på at dette er et godt bruk av gruverommene ved Brevik. Og til slutt, mange av oss er involvert i gruvedrift og gruveutvinning. Det er store diskusjoner rundt om fjordene er egnet som et deponi for disse avgangsmassene, eller om de skal ligge på land. Det er diskusjoner som pågår, og det er jo veldig utfordrende som miljøgeolog å ha en saklig debatt rundt disse ting og holde balansen i diskusjonen. Det var det jeg hadde tenkt å si, så jeg takker for oppmerksomheten. Og det er ikke noe kjedelig å være miljøgeolog, det kan jeg love dere. Tusen takk for et meget tankevekkende foredrag, Geis. Er det noen spørsmål til Geis? Hei, hører du meg? Jeg lurer på det bildet du hadde fra Folldal oppe ved der de hadde gruven. Det var ingen vegetasjon der. Er det kobber? Er det farlig også for planter? Ja. Det er to ting der. Det er både at det er veldig lite organisk material, sant? Det er mineralsk material som er malt ned, så det er veldig lite næringstilgang. Så det ene ting er, kan man få noe vekst ved å blande inn noe med organisk material eller næringsstoffer? Det er egentlig ørken sand på en måte, så veldig lite tilgang til noe vekst. Men kobber kan til en viss grad også være toksisk for planter. Flere spørsmål? Ja, jeg tenkte på det du sa med deponering av gruveavfall i fjorder. Og der er det jo et tankekors, det der at noe gruveavfall, det er jo, som det kanskje vil bli fra Engabøfjellet, er samme type materiale som allerede ligger i fjorden. Mens andre steder, for eksempel hvis det er arsenmalmer eller noen sånne ting man tar ut, så er det jo kanskje et stort spørsmål om man skal deponere det i fjorden. Eller i fjor eller i innsjøer eller sånt noe. Og jeg har i grunnen forundret meg over at den der debatten vi har i Norge på dette er så unyansert. Og jeg går ut fra at du, som er sentral i dette fagfeltet, møter dette problemet, og hvordan skal man få folk til å forstå at gruveavfall og gruveavfall, det er ikke det samme? Nei. Nei, men det er helt riktig, Ellen. Det er veldig viktig. Men hvordan skal man få den faglige diskusjonen på et riktig nivå, at alle her føler at de har eierskap til den kunnskapen, før man begynner med å politisere det. For en absolutt nei til deponering på fjordbunnen er selvfølgelig veldig lite kunnskapsbasert. Det er veldig mange ganger at det kan være den beste løsningen.
så det är väldigt vanskligt att få visst folk ser kobber så tänker de kobber, men det jag prövde att se si, fasulitelma väl Folldal det är väldigt forskjellig hvor giftig det är för vanlevende organismer avhängig av de naturgitte forholdene. For så vidt takk for et veldig interessant foredrag, men jeg tenkte at du hadde vist den figuren mellom Sulitjelma og Folldal, så er det jo vel en helt annen berggrunn. Det er jo mye mer kalk og karbonater og marmor og sånt oppe i Nordland-området ja. Enn det er i Folldal-området. Ja. Nei, men det er et veldig viktig poeng, for derfor er det ikke riktig å sette samme grenseverdier fra miljømyndigheter til 10 mikrogram kobber i Folldal som i Sulitjelma, for det er en helt annen geokjemi i Sulitjelma, så da ser vi ingen toksiske effekter av tilsvarende nivåene. Vi har tid til et spørsmål til. Det synes ikke å være så. Da skulle vi egentlig hatt en liten oppmerksomhet til deg, men den får vi ta på bakrommet. Jeg er tross alt bare reserve her. Så tusen takk igjen, og takk for at dere møtte fram. Takk.